første kveld tek vi på oss disse polvottene og dreg til arktiske strøk. Linda, ja, jeg er der. Og er det din sjef? Du kan ikke reise ut av landet. Det blir for dyrt. Budsjettet sprekker og kringkastet til syre. Ok, ha det. Ja, aller først i kveld så tek vi faktisk på oss disse vottene og dreg til nettopp Selbu. Gløym polvotter, gløym alle andre votter. Dette er Nord-Europas mest berømte vott. Og ingen veit mer om Selbuvotten enn Inger. Linda? Inger? Hvem fann opp Selbuvotten? Det var ei 16 år gammel selbujente som heter Marit Emstad. Disse? Ja, strikket med to tråder. Det var det første som gjorde. Laget sånn stjernemønster. Nettopp. For vel 150 år siden sto altså Veslemaret midt i en spretten saueflokk og lurte på hvorfor ingen strikket med garn fra den svarte sauen. Den var jo også fin og snill som et land. Da sommeren kom, drog hun på setra der hun strikket med både svart og hvitt garn. Og da hun kom ned om høsten, hadde hun med seg disse vottene. Selbu vart strikkeland. Så er du i Selbu, gjør du så selbyggen strikker. Vi strikker sammen når vi går og vi står og vi sitter på venterommet til doktor og tannleger. Vi strikker av væsken og tar opp og strikker. Du har jo sånn spesiell greie. Ja, jeg har sånn spesiell sånn oppheng, vet du. Der henger nøstet ditt. Ja, det er fint. Og det mener jeg før jeg strekker når du går? Ja, det er meningen da. Livet i Selbu har ikke alltid vært en dans på roser. Og tidligere strikket folk her bokstavlig talt for livet. I de harde 30-årene så var det faktisk et must å klare å strikke votter. Hele familien strikket, berget livet. De bytta strikk mot matvarer på butikken. Selbuvottstrikkerne sitter som regel for seg selv i sine egne kriker og kroker. Men av og til så kommer de ut for å møte andre, og for å ta en pause, få seg litt kaffe og vafle, og tror du deg, for å strikke litt. Det som er så fint i Selbu, er at du får full oppmerksomhet. Hei! Hei, hei! I cirka ett sekund. Det du ser her er rett og slett kremen av norsk strikkeelite. Dette er dame som har strikket ferdig et vottepar før vi andre har funnet at den maske vi miste i går. Det er for en maske. Hvis det er ferd å vekke en maske, det er ikke så nøye. Det er utrolig mange å ta av, ikke det? Ja, men det om nøye på her, ja, det går ikke an å slippe bort noen masken. Sier du det? Ikke i eneste? Husfliden, nei. Men du, Kari, si hvor mange votter du strikker i morgen. Et par om dagen, må jeg nå si gjennomsnitten, ja. 35 par. Strikker du et par om dagen? Gjennomsnitt. Kari strikker altså et vottepar hver dag, og behersker dessuten den krevende kunsten å ikke se ned på strikketøyet. Så må vi prate. Ja, det må vi, ja. Kjør her. Ser hun? Hun bytter jamvel pinne uten å se ned. Strikking også. Samtidig så hun prater om vær og vind. Hvem som helst kan prøve dette etter Kari. Hun står og har et avansert mønster. Nei, hva er det, tror du? Bære strikking av det. Skal hun aldri se ned? Da bytte hun pinne. Å, det så du! Hun så du! Det eneste som kan få disse strikkerne til å ta en pause, er basale behov som til dømes søvn. Henger jeg kan sovne, ja. Oi, jeg er rett litt ut. Dupper henne. Og så vakker henne, men det skjer at jeg sitter med strikkingen. Men har du ikke strikket litt feil de siste? Nei. Du strikker helt rett og så sovner du? Ja. Og så vakner du opp igjen, og så begynner du igjen? Ja, det går fint, ja. En gang strikket folk i Selbu vatt for å overleve. Og tid var penger. Det gjaldt å strikke fort. Men hvordan er det i dag? Kan for eksempel den yngre garde hamle opp med den eldre? Det er tid for hurtig strikkekonkurranse. Er du klar? Ja. Okay. Klar, ferdig, gå! Oi. Stopp strikk! Ok,
Da kan Inger syne frem den yngre garde. Kari viser frem den eldre garde. Det er vel en knepen seg etter deg, Kari. Ja, vart. Kanskje det. Den var snill. Da var selvbevåkning. Skapt av en liten jente med sans for både hvite og svarte folk.